Jeg tenker at utgangspunktet for å utvikle fremtidens læringsressurser, det dreier seg om å aktivisere den kompetansen og den ressursene som ligger i undervisningspraksisen. Det må være undervisningspraksisen som skal være utgangspunktet for hva man trenger av læremidler. Og en god undervisningspraksis, den skapes nettopp i praksisfeltet. Og ikke sånn som den gamle læreboka gjorde, at det var den som var forutsetningen for å skape god undervisning. Vi er i et tidsskifte hvor lærerens profesjonsutøvelse blir mer og mer viktig i forhold til kvaliteten på undervisningen. Og da må det også legge til grunn for det behovet man utvikler, og hvordan man utvikler fremtidens læringsressurser og læringsmidler. Hva er grunnen til at dere har kalt inn til et læremiddelseminar? Det er nettopp for å diskutere hvordan vi kan på en måte bidra til at utdanningssektoren setter seg i førersetet i forhold til å utvikle fremtidens læremidler. Og at ikke vi nå blir sittende og venter på den neste læreboka fra forlagene, men at vi faktisk nå begynner å legge premissene i forhold til hva som skal utvikles og hvordan det skal utvikles, de læremidlene som skal brukes. Nettopp med utgangspunkt i hva praksisfeltet trenger for å utvikle den gode opplæringsarenaen og læringsprosessene. Og hvem trenger dere på lag for å skape en sånn utvikling? Jeg tenker vi først og fremst trenger å samle oss i hele sektoren. Og når jeg snakker om sektoren, så snakker jeg ikke bare om kommunesektoren. Jeg snakker om alle som er en del av utdanningssektoren. Alt fra lærerutdannerne til statlige myndigheter som utdanningsdirektoratet. Men ikke minst lærerne og elevene som en del av sektoren. Sette oss ned sammen og tenke hva er det vi trenger av strategi eller metodikk for å legge til rette for best mulig utvikling av læremidler. Når vi har satt oss ned sammen og snakket sammen, så er det naturlig at vi inviterer inn da, markedet eller markedsaktørene, de kommersielle aktørene, og inviterer inn og forteller de hva slags premisser vi legger til grunn i forhold til fremtidens læremidler. Og så blir det et valg da, selvfølgelig som produsentsiden må ta da, i forhold til at vi representerer da, på en måte, det som egentlig er markedet, det er jo hele utdanningssektoren.